Ja, det dags. En... Beach for dogs. Svømmeplass for hunder. Badeplass. Ja, it's hot. Ja, bare ta den ut døra. Jeg må. Go swim. Rop på nå. Call him. Jeg må. Hiv den ut i vannet. Throw it. Throw. Mamma må snakke litt engelsk, derfor jeg skal ha det på YouTube. Åh, så godt. Åh, han koser seg. Åh, that's nice. Hvor er kids? Pass på barna. Koser seg han. Åh, jeg liker det. Ja, nå er det nok. Det er sånn her.